Jeg har vært på loftet og funnet 11 timer med gamle opptak. Hva har du? Drillo og landslagsgutta har gitt oss sine hjemmevideoer. Nå trenger vi din hjelp, dine private opptak som kan ende opp på kino. Filmer du med et videokamera på 90-tallet? Gå inn på drillofilmen.no og fortell oss hva du har.